kanskje ha med min BMW. Skulle forbi en Granada, bar til skogs og I Granada. Jeg traff rett under ei grein, og ei grein, og ei grein, og ei grein. For det var ingen billig bil, den var gul og gule god. Bil var ny I 82, men nå hadde jeg gått I to. Og det verste den visste, var når den visste den måtte på verste. Den han I foila, seks hundre dag. Men det ble mye mas da Vi ble forbikjørt av en Toyota Med mann I foila To cylindre og noen koila Ei plugghetta som kun detta Og en karan som sa karan Bilen var importert Jenten var imponert Fet, ja, beit, ut kom den ned La den hvile I fred Den endte sitt liv mot et tre Med mann I foila Seks cylindre og noen koila En plugghetta som kunne detta Og en karam som sa karam En karam som sa karam En karam som sa karam Den her sangen fra 93 som vi kalte for Billy Bill et eksempel på noe vi kan kalle det for en på trynet spesialitet noe som vi kaller for ordassosiasjonstekster ordassosiasjon, det går ikke an å si med litt promille I hvert fall ordassosiasjonstekster Vi har egentlig bestandig latt oss fascinere over de assosiasjoner som oppstår når du stabler ord på en ja, litt spesiell måte. Ja, det kan jo gi seg mange rare utslag. Det har du helt rett I. Her skal dere få et eksempel til, en sang vi har kalt Ensom, alene. Jeg ensom, var ensom. Men nå vi blitt to som sånn. Jeg traff ho ved en trafokiosk I går. Det viste seg vi hadde bursdag samme år. Jeg ga ho en presang, og ho presenterte seg. Ho hette Henriette, og hadde alltid hette. Jeg tok mot meg, og tok ho til meg. Jeg viska ho gjøre sånn som man gjøre. Åh, kan en hest være hoppe? Kan en kenguru hoppe? Kan vi hoppe høyere eller til venstre? Det får da være grense for et tåpelig refreng. Det jo helt åndblåttet for hver antydning. Helt poeng. Jo, men hør nå. Jeg foreslo, skulle vi dra igjen til ho? Da sa ho. Ja, hun lo. Da ble jeg trist, ja, det skal være vist eller bridge. Jeg ikke så god I kortspill, så det ble et kortspill. Nå jeg ensom, ensom og full. Ensom full. En sommerfugl? Ja, som svever I det blå, ja, sånn kan det gå. Det ikke lett å forstå. For andre, ja heller ikke å for andre. Gammel sleger det der. Ja, I kort versjon. Gud, hvor artig å høre han igjen.
Vi skal gi dere et eksempel til, en sang som på en måte fanger, ja, essens i det hele. En som stiller spørsmål ved de virkelig store tingene i livet. Er du full med digel ræv? Er du gris som helt ren? Er du skog som lukter hæs? Er du lam og flest som en fest? Er du lus som blitt loppa? Er du tross eller du hva? Er du kamel som røyker laks? Er du mus som har rått alle sammen? Moralen her den at det skal veldig mye til før publikum reagerer på det bølet vi serverer. Og gudskjelov og takk for det. Tje, tje, tje!